Så må jeg si gratulerer med prisen til Trond og til alle dere andre medarbeiderne på Fylkesbiblioteket. Det er en stor glede og ære for meg å kunne representere den politiske ledelsen i fylkeskommunen og eierne ved denne anledningen. Fordi heldigvis så er både fylkesvaraordfører og fylkesordfører og i Rupolding og følger de viktige konkurransene der nede, hvor også buskerudværinger da prøver så godt de kan å gjøre seg gjeldende. Men for at jeg skal få sagt nå, Trond Minken, han kjenner jo fra før, i og med at vi har jo et godt forhold, eiere og drivere av fylkesbiblioteket, og han er jo en veldig verbal kar, så han hadde jo noen språklige blomster her, så for at jeg skal få sagt det jeg har lyst til å si, så har jeg faktisk tatt med meg en liten lapp her. Jeg pleier ikke å gjøre det, men det er noen ting som er veldig viktig å få sagt når det er så mange prominente personer som er samlet her, og gode bibliotekvenner. Og så har jeg kommet til det sjels år og alder, så da, i motsetning til mange andre, så må jeg ta av meg brillene når jeg skal lese. Ja, så langt har det gått bra, sier jeg. Ja, det er spesielt gledelig da å lese juryens begrunnelse. Den har vi jo fått opplest her, så jeg skal ikke ta hele den, men jeg har lyst til å sitere følgende. Buskerud Fylkesbibliotek står bak flere prosjekter som er fremtidsrettede og nyorienterende. Og så nevnes det flere eksempler på dette. Jeg har spesielt lyst til å trekke fram e-bokprosjektet, for det er et eksempel på at Fylkesbiblioteket tar den rollen det har å være limet og inspirator for folkebibliotekene rundt om i de 21 kommunene vi har i Buskerud. Og det e-bokprosjektet, det er jo da et samarbeidsprosjekt hvor Fylkesbiblioteket har samarbeidet med Drammen Bibliotek, Kongsberg Bibliotek og Nore og Uvedal Bibliotek. Og dette, som alle vet og forstår, så er jo dette litt forskjellig type bibliotek. Og det sier jo også at gjennom dette prosjektet så settes bibliotekene i hele fylket. De stilles på lik linje ved at de kan tilby samme type tjenester når dette blir fullført, når det ikke bare er et prosjekt, men blir spredd ut over hele fylket. Og nå skal jeg ikke se på handlelappen fra Rema. Jeg skal holde meg til det han tenkte å si. Og dette med nyvinninger og ta i bruk det på lik linje, det er veldig viktig, fordi Fylkesbiblioteket er jo et mellomledd mellom staten og kommunene. Og Fylkesbiblioteket, de kjenner alle de 21 kommunene vi har i Buskerud fylke, og derfor er det mye lettere for de lokale bibliotekene å henvende seg til Fylkesbiblioteket, for da kjenner de etter hvert folk, og da får de svar på det de er ute etter, eller får nært forhold til medarbeiderne. Og de blir jo synlige, og Buskerud Fylkesbibliotek er gjennom sin virksomhet, så medvirker de til å gi et bedre tilbud enn de ellers ville hatt til alle innbyggerne i Buskerud fylke. Og det er også et trekk ved fylkene, ved bibliotekene, ja, også kanskje med fylkene, men i denne sammenheng med bibliotekene, som kanskje undervurderes, og det er den demokratiske rollen som bibliotekene har. Demokratisk i den forstand at her får du tilgang på kunnskap og tjenester på lik linje, uavhengig av bakgrunn. Og de aller fleste tjenestene er også gratis. Og det er et meget viktig prinsipp som faktisk mange flere burde tenke over i hverdagen. Og for meg så har dette blitt klarere etter at jeg da
satt meg mer inn i fylkesbibliotekets rolle, også de lokale bibliotekenes rolle i samfunnet. Og gjennom denne nyvinningen og det som fylkesbiblioteket gjør, så gir det også innbyggerne, ikke bare i Buskerud, men faktisk gjennom prosjekter over hele landet som fylkesbiblioteket er involvert i, mulighet til å få tilgang på de nye tjenestene og de nye med kanalene som utvikler seg i samfunnet, sånn at det ikke behøver å ha en spesiell bakgrunn eller en spesiell økonomisk situasjon for å kunne følge med på disse tingene som skjer. Og det er jo nettopp dette at fylkesbiblioteket drar de andre bibliotekene med seg, som gjør at de lokale bibliotekene kan tilpasse disse nye tjenestene. For mange av de bibliotekene har ikke de ressursene som har vært nevnt her, at bibliotekfolk er for beskjedne når det kommer til dette med budsjetter. Men det gjør nemlig at de kan tilby disse tjenestene på en helt annen måte enn de ellers ville kunne gjøre. Så helt til slutt så har jeg lyst til å si at aktive og attraktive bibliotek, de kan også spille en veldig viktig rolle i stedsutvikling. Så igjen, Trond, gratulerer, og gratulerer sammen med de andre 14 medarbeiderne i Buskerud Fylkesbibliotek. Så må du nesten få komme opp her, og så har vi da, eierne har kjøpt noen blomster til deg, og til dere. Og så skal vi følge med dere videre, så dere må ikke hvile på rosene. Eller laurbærene heter det kanskje. Jeg er ikke helt sikker på det. Men vi er veldig stolte av dere, og stå på videre, så får vi se hva som skjer, også i budsjettsammenheng.